Plamansen for dagen, holdt jeg på å si. Jo, ribba står i ovnen nå, og så tenker vi egentlig bare å kjøre den gode gamle regla. Aha, det er ikke så dumt. Nei, men jeg har jo invitert over guttene, da. Og så tenkte vi å ta noe. Det blir noe enkel pizza. Pizza, ja. Altså. Må jo si det er litt spesielt, men en hver for sin smak, vel? Det blir vel også grøt i dessert? Dessert. Det er alltid gøy å få marsipanbisen. Nidar marsipanbisen. Nei, men den er god. Jep. Den er god. Yes. Da snakkes vi senere. Det gjør vi. Yes. Hils til kompisen din fra oss da. Yes. Ha det bra da. Ha det bra. Dere kom! Ja. Fantastisk! Bare å stige på. Takk, takk! Hei! Yes, da er det bare å slå seg ned. Tusen takk! Det blir jo koselig det her da, Erik. Ja, jeg gleder meg. Ja, jeg gleder meg lenge, ja, nå. Skal du ha? Ja, takk. Rød er på grunn av det cola-greiene da. Cola var jo de som gjorde nissen rød for liksom første gang. Julenissen har jo aldri blitt rød før cola var det da. Og en annen ting er jo at hvordan nissen klarer å ha pakker til alle barna i hele verden i en liten sekk som man har på ryggen liksom. Hvordan er det mulig? Er det jeg tenker på da, mest sånn, ja. Du, skal ikke da smake litt på denne, eller? Ja. Synes det. Jo, vi kan ta glassene som står i skapet der borte. Ikke venstre, til høyre. Gjeterjakten på drygger er noe. Vær så god. Oi, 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 tusen takk. Vær så god. Det var jo bare to glass, og jeg har smakt på den før, så det blir bare til dere. Åja, ja. Du, vi skal ikke åpne pakker nå, eller? Ja. Yes. Det fikse er når man tar
pære seg inn først da. Mm. Det de som tar, og så dypper du alt brød ned i brusen, stapper ja. Du inn i siden her. Du har sett marsvin? Ja. Hamstringen av liksom... Du gjør sånn med brødet? Det er sjukt, altså. Det er helt sinnssykt. Men jeg har faktisk... Jeg har en liten gave til deg. Oi, takk. Ja. Der, den der, jeg har faktisk, jeg har lest den 4 ganger allerede. Og det som er så fint med boka, du har liksom alle de forskjellige elementene fra hele makroøkonomien, alt med renter, alt med eiendomspriser, alt sammen. Hvordan påvirker det aksjemarkedet og hele pakka? Det er liksom, den har samlet alt, bare stappet inn i en sånn bitteliten bok. Hvis du leser den der, du kan bli rik, ikke sant? Rik, millionær, på kun uker. Men, allikevel, som de sier, ikke selg med en gang. Kjøp og hold over lengre tid. For du blir ikke rik i løpet av de ukene. Men de få ukene du setter deg inn i ting, det er de som gir langsiktige resultater, ikke sant? Så det er interessant. Ja, det er jo fin den her, da. Men jeg tenker ikke så veldig mye på sånn penger og sånn som det her. Tusen takk. Men, jeg har tatt med noen gaver til dere også. Måtte jo det. Her, Henrik. Å, takk. Ja, den her er jo til deg. Den er jo til meg, ja. Skal vi se her, da. Spennende saker. Se her, ja. Boksere. Får aldri for mye av det, vet du. Ja, tusen takk. Tusen takk. Hva er dette da, man tror også? Nei. Tuller du nå? En iPhone? Tusen takk. Ja, jeg kjøpte en litt annen gave da, til Henrik. Enn jeg kjøpte deg. Men det er jo fordi jeg vet jo at du ikke bryr deg om sånn iPhone og alt det der. Ja. Skal vi ta dessert da, eller? Det gjør vi. Du står ikke her og jukser med mandelen, eller? Klar, gutter. Se på den da! Jeg fikk den! Ja! Yes! Da var mandelen i boks. Jeg bare sparer det verdt etterpå, jeg. Det er en ting vi gjør.
Ja. Det er marsjemangis. Var det bra? Ja, men som jeg sa da. Sokkeindustrien, som du vet, er jo en ganske stor industri som er jo oversakelig basert i Kina. Det er der de lager alle sokkene, da. Og vi har jo disse raggsokkene, som er disse tjukke ullsokkene. De blir jo ikke produsert i Kina. Så vi må øke sokkekvaliteten her i Norge, fordi det finnes bare sånne dårlige nylonsokker overalt. Vi må ha ekte 100% bomull i sokkene våre. Jeg, blant annet, er plattfot og trenger ordentlig støtte når det kommer til sokkene våre, da. Og det er nesten noe jeg må ta videre med, da, fordi det er noe jeg kan ikke finne meg ikke i det her, og... Nei, nei, nei! Jeg kjenner at jeg har litt full blære nå, så jeg må litt på drense og ta en liten tur. Den er god fint.
Du må ikke gjøre det her.